Takk, dirigenter. Jeg også leder i Hedmark FRP. Bare sånn at det sagt. Kjære landsmøte, tenk om jeg hadde blitt lenket til en rullestol, og for eksempel en elektrisk rullestol, og jeg som så glad I å være ute I innmark og utmark. Men kan man bruke en elektrisk rullestol eller spenne hesten foran en vogn, en hjulvogn, for å ta meg ut I utmark? Nei, det kan man nemlig ikke. Og det ikke lov I dette landet her. For det nemlig slik at I 1957 gikk man den gang ut fra at ferdsel med hest med hjulvogn bør begrenses til åpne veier eller andre ferdselsårer der vedkommende har en særlig veirett. I 1957, og den ikke endret enda. Det vil si at jeg kan ta en hest og ri ut, men jeg kan ikke bruke hest med vogn. Men du derimot frisk, så kan du gå overalt. Har du egne ben å gå på, da spiller det ingen rolle. Men sitter du dermed I lenke til en rullestol, så kan du ikke gå noen steder. Tenk deg bare hva det vil si. Om det å komme seg ut I utmark, hva det gjør med kropp og sjel bare for å ta seg en liten tur ut? Hvorfor skal ikke de som blir lenket til en slik stol ha så store eller hvorfor skal de som blir lenket til en rullestol ha så store begrensninger? Tenk på dette. Regulering av ferdsel på vei eller sti I innmark. Og som leder over I utmark inntatt I friluftslovens paragraf 2 om utmark, og slik vei eller sti regnes derfor som utmark I denne sammenheng. I spørsmål om motorisert rullestol kan inngå I begrepet eller lignende, viser departementet til at ferdsel med motorisert fremkostmidler reguleres av lov. Nå må jeg bla litt her også. Om motorferdsel I utmark og vassdrag av 10. juni 1977, nummer 82, hvor hovedregelen at motorferdsel I utmark forbudt. Ja, det står det, og ikke endret. Men la meg si at FRP har prøvd, men det ble jo nedstemt. Jeg tror det var siste gang de prøvde på, det var I 2006. Den rødgrønne regjeringen ønsker ikke at de som lenket til en elektrisk rullestol skal ha et verdig liv, tenker jeg. Man kan også ta tak I noe annet når det gjelder motorferdsel I utmark. Og da kan jeg bruke meg selv, for jeg har en seter. De siste 3 kilometerne så det veldig ulent terreng. Men jeg har lov og rett til å bruke traktor for å komme opp på den seteren. Men skal jeg bruke min egen bil som beregnet for å kunne komme fram I sånn terreng, så får jeg ikke lov til det. Enda den bilen, den gjør mindre skade I terrenget enn en traktor. Så kjære stortingsrepresentanter, kan dere ikke være så snill å ta opp denne saken og gjøre de som sitter I en elektrisk rullestol, det livet må bli mer verdig. Takk.